God morgon. Att det är som där man för biograf i Havnar bio så hör man en reklam i begynnelsen vi och hade var hon och hade var en av de första PR artöknen som ST skiba i 4 att man hej samtyckt det så att låg hemsmalen. I för första världen bjöd dig att vara välkomna i morgon. Bäge tycker som är komna och loja och inte minne tycker som man lägger fram och jag vill också gärna vidarebringa en tack till er som har sagt ja till att komma här och fortälla om FNs världsmål Måns Lykketoft, Katrin Richardson och Annie-Ina Kristoffersson. Det var i september 2015 att ödel hemsens 103 av hems limaland i ST samtidigt om att sätta sig i 16 stora målen i skrar som skulle rökkas åren 2030. Det var ta nämnt för global goals, eller hemsmålen som jag kallar det för sustainable development goals. Men lugga mycket kvar för namn till geva då så skulle det vara vi till att geva ödlon hemsens utbyggvuna virligt liv och främja en borardiga adfärd så vi lade heimen vujar til kommande atterlig ui en gång stand til ialmal. Og såleis hever så ST og alle heimsens leiare sett en felags kaos umodi en tryggare og virligare framtøy for alle heimsens tjauer og öll folka gjør. Og å få en semje i lea og i middelen så negv land vær bragt og i seg sjálvum, men det var sannelig eisni bragt å kunne semjast så mång borardiga heimsmal vi så negvun imeskun mentanon som skulle semjast som malen. Takk bare til dømes et mal som jaunstøve middelen Kina hver du eisne skulle hava bæg Norrland og Saudi-Araber blå samtar. Måns Lykketoft sier i Byrjan en intervju at det en kolveltande nyskapan som heimeren hever bruk fyrir. Tui klautan hon tåler helt einfalt ikkje at vi kvar i synen leie 4 liter lest bruka bortsett av hemsens tilføynge utan å hugsa hvordan ta avvarskar livet løgjenten tjak for øren. Vi kunne tega døme som bortsett ur Arktis, hvordan i hiten av klautan er vi til at fremja en totala brøyting i ödlun minstre som vi er von vi useren smeltar og vistfrøyskipanar brøytast og så videre. Etla handlar det eisni hvordan det kan tega fra okkar etterkommaren møvlagan og livet liv i som møvlagan som vi høtte. Her kunne vi tega til dømes bortsett liven og i haven at dolka vi havet så ytla som vi er i fervi, så kan det jo eisni være at det livet livet som folk som bygger fyrjun hava fyrir gagna i det havet være negverre så kommande i atterlien enn det være tjokk. De sejan heimsmalene, de snikva seg at bæsa fatagradømme og hungre kring heimen. De fevna eisne adgang til helse og utbygging. De handla jaunstøve, rent vatten og sanitet. Det handla borardiga orske, sømelig størv og boskaparvøkster, utna, nøyskapan, understøvekjerver, a minka, åjavna. Men det snikva seg eisne a stegga veverlagsbrøydingun som skapt av mann og avun. For hvert av vesten her 16 heimsmalen som vi suttje her oppe, så en rød av undermalen eisen. Til samans det faktisk 190 trus. Men det eisen sett ut i korset at meta støvene i hverjun einstokken føre, vi hverjun einstokken mali, vi hverjun einstokken undermali, og til tess så en 270 matepunkter lagos nekta av åren. Og til et øyelig størst arbeid færre jøkken i ødel, så til færre vi ikke gjør det. Men vi har omsetta i ødel til først, det så ikke da parstvis her, og så har vi da eisne en bokling her som prent over til dagsens høven, som det var sett at det kom inn, og i denne her boklingen ødel heimsmalene og ødel undermalene omsett til først, og her en liten introduksjon til hva det annars snikva seg og til en boklinger som hugsa over det hava til at slaven og oppslagsverket og så eisne middelanda og skoleungdommer kan gjøre gagna av. Vi da var fyrre år eisne haft omkra funder middelanda vi hagstående hvordan man kan færa fram i framtiden i fyri og kunne fremja en føresk og tjokkengång av hesten her hemsmalen, men til færa av det ene for å høyra meir det var så ikke akkurat i det, men her det så just et visst arbeid til at få en fædane av hvordan jeg skal til for jeg vet eisne kunne fylja vi just nere.
Ta malen flere, så det tog at det alle har tøtning. Men onker helder at vevlagsbrøydningene tannspårninger som hastar mest, tog hene kommer kanskje den største høtten mot mannaten. Onker andre helder at utbyggvingen den mest områdende partene for holdt vi. De landene som i ytla fire, de har bruk for at utbygga sine folk, så de kunne megna at skipa seg et godt og virligt samfunn i framtiden. Men færre vi er, så kunne vi si at et av malen som hever særlig en stor antydning for okken, det heimsmalen nummer 14 som snurrer seg om havet og løyve i haven. At nå så det områdende at stegga dolkjensen i haven. Det har snøkt sagt brukt som en risa køster og har vært der i mange herrens år for ikke å si alt. Og ønsken teger seg fulle og arbeid av det til det ligger utenfor okra landamørsk. Det fosser med den andre flere millioner tons av plastikk i havet hver det eneste år, og kjøtt plastikkmassen større enn biomassen i havet. Hette heter tilværegrunderleie til London som livet av tog som havet gjør. Men heimsmalen var fyrstand til å snurre seg eisen med å omsida havsens tilfange ved Chile og legge til rattes boradiga fiskevinne og veie havsens sujår. Tog eisen en togende parter og tog som vi færre at tåse om i det. Førjer ikke limer i ST, og vi har så at ikke vi i tilgangene ta sottmalen var gjørder. Og kanskje det av hese årsøk at det så stora og tøyande mal og tiltak hur finnes så luttla rømt i førjen hertil. Men løgtinge tog mali opp i fjør var og ta samtykte da einmalt at heita av landstyret må arbeide for å fremja malene i este samtyktene 2030 Agenda for Sustainable Development som det står på purnen, grunnt av at det sier han bor digge menningarmalene og legger fram fragreiing i denne sambanden. Det ikke kommet så lengt at fragreiing kan legges fram, men vi vanlig at vi det derfor å få å vite hva det de første tøtsene som man har tidlig for å sette spånen i greiten og å kunne bygge opp en fragreiing om hva det i samband med hemsmalen. Jeg hører vi først at folk til skoede hese her skulle vi kalle det vyskiktig atlan for heita luft, men det ligger ønsken bedre i atlan av båren til disse venta gongene enn han som heimsens leier samtykte fremja i 2015. Og det var heldig ikke tilvilt at denne lasteren var brukter, så i SD sette eisene noen maler røkka fra 2000 til 2015 som var røpt for Millennium Goals. Det tok særlig utgangsstøy og jeg hjelpet til menningarlanden som var mest til atterskommende og mest illa fire. Negv hildi eisne for å være heitluft. Men da man gjør støven opp 15 år siden, visste det seg at 6 av 8 malen var røtjen, og hinenbaum-malen var man kommet nesten alle leiene fram av malen. Tøy tok man så neste stig å se det sier ikke nødje heimsmalen i skra. Men disse nødje heimsmalen, de handler ikke bare om det til atterskommende landen. De tenker støy i at öll heimsins land avtager seg av bedre om vidskifte i egnom landen, omframt av virka sammen vi øron om felagsmal, og vanande megna vid eisne til i fargen, og at djeva okkara uikast til hese her heimsomfærdande avtag. Ett at semjast om så store mal av politiske stier, et annet at gjøre det leverlager. Et tøyande sti til å kunna folk, om innehaldet og atlanda, og det høves enda mal vi hesten tiltaken som her i det. Jeg var så mye privilegeret over at de omveis folketingsomboene fikk kunnleggende verkatlanda kjøkkenet såkallet nedverk mellom politikere i Kristiansborg, og imser avhåbalkar som arbeider for fremgjes malene. Og seitene fikk jeg så eist møvleggene at taga lodane rastevne i SD høvesborgsene rundt om etter her. Og tog har vi valgt å bruke nok snakk av togene og orskene som vi da har haft av skrivstående her nere, til å kunne flytta nek av hæsson iver i først mal, og å kunne være vid til å kunne omette tiltaket og gjøre et utkast til tiltaket som kan ta seg opp i førje. Her mellom annet gjort en stor plakat vi ødlom heimsmalen og tøtt iver i først mal, som vi mellom annet har lært til Nama kunne køre ut skolene.
Her en baklingren som greier fra de imiske heimsmalene i eisen av føreskon. Og i det har vi så eisen bygge å finne et felle til å ta opp disse fyrlestrene som og til å være så i alt sett sammen at så det kan være sendt av ras 1 som man kan suttje til i flere omføren til som er avhåret for det allment. Og annars at skoler og undervisningsstående kunne bruke dette tilfelle eisene som pastor og i tarra undervisning. Jeg vågner at vi viser her tiltakene er vidt til å skape større kunnlag om evne og inspirere til aktivt tjekk om spørningene. Og så skal jeg bare si at det som jeg vil bære frem kanskje ikke akkurat det mest autoritative og jeg nok heldig ikke han som vet mest om det. Og tog har vi så brukt dette nettverket som vi har haft mulighet til at just gagne av nere i Kristiansborg til at hala noen folk hendet veien som kunne løse det nærre fire og kunne tarra middelen til fyrvirrende formann i SDE og fonten Måges Lykketoft som var formar av SDE Høvesborgen til malene våre samtidig og Katrin Richardson som en av de mest virte havsøying noen iverhøver og som eisen sider igjen nevnt fra ST. Og nå vi sånn at eisen kommet til det at vi ikke skulle lustas negve etter mer, men vi skulle heller føre lust etter timon. Og så skal jeg eisen si at det ikke bare jeg som har sider i arbeidsvisen, det har vært eisen alt de som har vært knytt av kantoren i Kristiansborg, og det ikke så at det 5 folk som arbeider fullt av tog sammen med folkeningsmannen, det en som gjør det til Mellan, hittir studenterhjelpere som eisen har vært vidt til dette arbeid. Men skreien så tann nu at vi får først at høyre løgmann Aksel Johannesen greier fra, og så gjerne kommer Mågens Lykketoft av skrona, og ta vil så eisen mulig å se honom spørninger rundt om det som han vil bære fram. Aftan han vil så Anne Ina Kristensson som rådgiver i bæredyktig utvikling til Nordisk ministerråd, som forteller om hva i atøk man har i Imisk og Norrlandon, og ta vil eisen i høve å sette spørninger her. Så vil det en stekker, og atan av støtjen så det Katrin Richardson som legger 4 om heimsmal nummer 14 som om haven. Høgni Høydal for å si fra om Large Ocean Nations. Og Osmund Gudjonsson stjør i Norra for å greie fra Blue Fashion et avtak som viser hvordan havet og måten kunne klia hver en øren til. Måten en av de mest dolkende utnavn i verden, men kan man bruke i mundsagt borstekast fra okkara fiskevinner til måten, så kunne vi bæge gagnøyta en raver til okkon og minka om dolkingsna i heimen. Og til endan så fer Paul Mikkelsen vinne og utenriksmalere her greie fra om førja okkara lottøk i alt sjåa samfunnet eisen i uisne sammenhengen vi Taimon Seidjan heimsmalen.